Tenker jeg. Ja. Er du på YouTube? Se YouTube. Gjør så flinke. Du, ferdig.
Hvorfor bytte du? Ja. Nei. Nei. Sitt, sitt. Ja, sitt. Du, sitt. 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 Jo, jo, flink. Ja. Gjell av, gjell av. Ja. Kom, kom. Ja, kom. Kom til deg. Ta deg. Sitt. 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 Ta deg. Sitt. Du, ta det. Sitt. Gjell opp. Gjell opp. Ja, vær så god. Sitt. Bitte du, ja?